Fedrarna besjunger. Glesbygden i Sverige kom de barfotjentorna för 150 år sedan, för 100 år sedan, hit till Norge där det var arbete att få. Kom, kom, signade djur, sänk dina vita vingar. Över stridarnas blod och larm. Han, sønn av en av Haldens rikeste menn, og så jeg, Sara Andersson, datter av en av Nøssemarks fattigste. Gift oss? Nei. Jeg fikk da vel herda meg nok, jeg, i min barndoms Sverige. Der manterte det ikke på trekkfulle hus og frost, men å oppsøke det. Nei, så galen er ikke Betty. Det er så veldig lenge siden jeg kom hit til Norge nå. Jeg var bare 17 år, og jeg var så redd. Men se på meg nå. Så norsk som noen. Nu dofter äpplen og nysnøpta ljus, og det brinner og sprakar ifrån elden i spisen, og katten sover i fønsteret. Jeg tror jeg at vår Herre mener at vi skal nyte og gjøre det beste ut av den lille tiden vi har her på jorden. Men i dag, som det er julekveld, så har grisene mine fått så små betar som de aldri har fått før. Vi skal gjøre litt stas på dyra på jorden.